jeg er frekk snek. Bry meg ikke om å ha undersåtter eller det motsatte. Respekt for alle mulige politiske partier og bakgrunner. Det kan ikke, dem kan ikke noe for det. Fortrollet i Theodor Kittelsens by, som ny føler jeg meg i dette kragerøveriet, sier og skriver i utrengsmål her. Kragerømmen trenger seg på i kroket her. Selvvis kan man være der man synger. Ba, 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 ba. Bam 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 bam. Litt for å si at denne byen er som alle andre. Det kan ingen forandre. Gå inn. Så det var da intro til den polske nasjonalsangen. For å dele Polen med folket også. Foreløpig uten tekst. Det er en mazurka som heter Mazurek Dombrowski Jego. Og den sangen ble brukt i hele Europa under revolusjonsåret 1848, oversatt til alle språk. Så det er liksom den andre marsjesen. Så mer kommer om det. Jeg vet hva som befinner seg bak lukkede dører, der de fleste ulykker skjer, i hjemmet med alders, og man ser seg selv sitte foran fjernsynsskjermen på en rød stol, som ikke er av kontortype, min gruppe, sett at Dagsrevyen ikke kom på beina. Fort kan man kjøpe kjipe julegaver til Sveinung og hans oldemor. Det er ikke alt som passer og passer seg. Rørt barn, tenne en gnist. Til sist er det noe slemme barn. Og så er det barn i Jesus denger alle i dette forholdet fjerne. For de gærne i kirka, og det som bærer her. Jeg leker med ord. Jeg heter bror, formerly kalt Boa, slange, kjenn meg. Og så er pakken pakket inn igjen i en avslutning. Boa, kan ikke du skrive som Erlend Boa? Tryggere og ber om å unngå dette kvelertaket fra fortida. Underfullt og hele tiden bærer med seg tradisjonen. Det unngår ingen. Likevel er jeg ikke som gatas parlament, eller dørt i Oppland. Føkk, det er belemrende å bli sammenlignet med noen som helst. Da er jeg frelst.